Hei på deg! Her kommer den siste videoen fra meg dette semesteret. Nå har vi rettet i 7 lange og 7 brede, og endelig er vi ferdig med å rette eksamensmappe 3 Flip Classroom. Og nå kan du gå ut og sjekke eksamenskarakterene dine på Studentweb. Lykke til med det! Litt rann før vi avslutter studiet. Det er superviktig for oss å få din tilbakemelding på hva du syns om dette studiet. Vi har gjort ganske store forandringer i forhold til første gjennomføring i 2016, og vi er helt avhengige av å få dine tilbakemeldinger på hvordan du syns dette studiet var, slik at vi kanskje kan gjøre det enda bedre. Så jeg sier, vær så snill, kan du ikke gå og ta studentevalueringen? Linken ligger rett under denne videoen her nå. Og svare oss på dette her. Vi er helt avhengig av en høy studentprosent, fordi at evalueringen vår skal være troverdig. Så har vi gjort masse alt vi kan for at du skal ha et bra studie dette semesteret. Vær så snill, gi oss en tilbakemelding. Så er det sånn at noen av dere har kanskje ikke tatt den første MOOC-en. IKT-MOOC starter opp igjen til høsten. Gå på bit.ly/IKTMOOC2017, og så kommer du til rommet med pensum. Hvis du har vært fornøyd med studiet vårt, enten det er IKTMOOC eller IKTPEDMOOC, så håper vi at du forteller det til venner og kollegaer, og forteller at dette er et fleksibelt studium som er mulig å ta ved siden av jobb. Hjelp oss å promotere det glade budskap til hele landet om dette studiet. Da gjenstår det for meg å vise dere karakterene deres, hvordan du ligger an i forhold til resten. Så hvis du titter på skjermen her nå, så får du en statistikk over alle tre eksamensmappene. Som du ser, så begynte vi opp med 205 studenter. Tilsammen 140 studenter har levert tre eksamensmapper, og 122 av de har bestått eksamen. Og hurra, det er det meste studenter vi har hatt gjennom på IKT PEDMOOC noensinne, så det er vi strålende fornøyd med. 18 av dere er kanskje ikke så fornøyde, for dere har fått karakteren F. Og for de av dere som har fått karakteren F, dere kan gå lengre ned på Facebook-gruppa vår og trykke på knappen til oppmelding til ny utsatt eksamen. Og det dere må gjøre er å levere de tingene som ikke ble godkjent, enten eksamensmappe 1, eller levere en revidert versjon av eksamensmappe 3, Flip Classroom. Og fristen for å melde seg opp er 1. juli, og fristen for å levere ny utsatt eksamen er 1. august. Og til slutt da, så gjenstår det bare for meg å ønske deg en riktig, riktig god sommer, så ses vi kanskje ved en annen korsvei. Ha det bra!